miste noen en kjenner i trafikken absolutt en av de verste tingene en kan tenke seg. Jeg har vært gjennom det selv. Det å vite at den du sa farvel til ikke lenger mer, og du ikke får sagt det du tenkte du skulle si når vedkommende kommer tilbake neste dag, eller samme ettermiddag. Det tungt. Rundt i mange av våre hjem, så står det en stol tomt.